78, 91, 58, 93 og 35. 78, 91, 58, 93 og 35. Kom fram til start. Thank you.
Oi, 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 oi. Da ble det tidlig trekkingsarbeid. Så da satser vi. Ja, der kommer føreren ut. Da applaus for. Ja, jeg kan love at du er mest sannsynligvis mye mer svimmel i kveld. Det er helt annet for meg. Ja, Olderbøkken! Her blir det kjønn! Og du får kjønn! Heisefart kommer til å bremse, Olderbøkken! Klarer du det da? Nei! Ja, du klarer jo fortsatt å bremse, men... Hun har prøvd på første, men... Ja, du gjør det nå, for Preben drifter ut, og der er du! Trøkken Bekk oppe på en førsteplass. Bågården. Oi, så hardt på deg, Camilla. Den med. Holder ledelsen. Fyre. Satt i det en ting. Og Margo får en slapp, som heter koronforsk. Den går ikke i... Fåler vi på en tredje, det var en sterk mulighet til en andre plass der, men gutta ble enige om oss, så drifter vi ut, og så bygger vi. Her er Haugen og Heisen. Siden vi ser på bakken nå, kommer til å prøve seg. Og der får vi en styringsstart på godeste manns kleppe. Får den seg. Kommer seg forbi hjemførneren. Jo, det er klart den der i svingen. Og så svarer Eskarten hva som skjer i dumpa der. Ja, nå var det bare en som overlevde det. Nå er det Ove Gilden fra NFK Bo, som er sønn. Ja, så skal vi ta en vareoppfølging etter den svingen der, kanskje? Det her var det. Gilden leder han foran Brunheim. På den domemåføren vil Hildemann ta. Og så blir det tatt innersvingen på Veronica. Så er det øynebrott som... Slik 20 poeng, og har vi med 200 og 2 her. Andreas Thomasen. Ja da! Dette var gode nyheter fra Andreas Thomasen. Så får vi informere på den plass. Så er det klart at det går som... Så begynner de to å røde opp seg mellom oss, så tar vi vinneren, alle kjefter, og... Susanne fikk seg en ordentlig luftetur der før der, så da er Monica nede på en fjerdeplass. Så setter vi seg en... ...i Ole Martinsen, til opp og frem her i livet. Så fikk vi en smell, ja, og litt sånn
skulle løse disse mellom, da ble det vel. Og Gunnar Fadum, han glemte. Og Rangel er før Gullflagsona, Fadum har vel ekstra poeng. Og nå trer vi for... Nei! Da går vi inn til andreplass der, Gudbrand Grini.
Og disse gutta drar jo ikke inn i park før med. Så da har vi båret dagens første vinner. Det ble Ole Kristian. Skålere får litt trangt ombær, og Bekk og Skålere får en stans der. Jeg tror Veronica Bekk fikk et ublitt møte med Bull, men ser ikke at Veronica er i gang igjen. Skålere foran Camilla Tamberg, så Vigdis Eriksen på fjerde, og da er det vel... Mens Anne-Grete Skålerud får sjetteplass, hadde ikke sjans til å stoppe der, og var faktisk på god tur inne i bakgrunnen, og Trine Oppsal kjører litt breit, men her skjer det ting, sikkert hva som skjer. Men i hvert fall Trine Oppsal, med forskjellingen har vært alt unntas der, så da Vigdis Eriksen opp i ledelse. Vigdis Eriksen klarte jo med et nødskritt å komme seg til Skalera og hakke rundt og få en tredjeplass innledende. Vi får se på Camilla Tamberg. Så har vi Camilla, så Sebastian Huse,
Og så er det vel Christian Lindemark da, på et forløpig fjerdeplass. Kjører seg forbi Thank you.
Ja. Kjører på der og kom seg forbi. Skal vi se. Solle da, hvordan det går med deg. Og får en advarsel rundt denne her. Så kjører Solli seg opp på andre plass forbi Ole Johan. Og den kommer seg ut foran Olsen. Og du er Olsen har resignert med ekvipasjen sin. Og Solli bryter. Så er vi kjørt på Solli, og hvis Olsen klarer å puffe noen meter til. Hadde vi kjørt på starten 10 meter der, så hadde vi fått større pokal, Olsen. Mens nummer 1 og vinner Ruben Bjerknes vinner dette her foran Ole Johan Smerud, Magnus Amundsen på tredje, Kjell Bevrevold på fjerde, Stig Solli på femte og Øystein Olsen på sjette. Vel, mine damer og herrer, da er klokken 16.23. Da er det et kvarters budfrist og sånn. Og så er det premieutdeling, alt til dertil hørende.